Yes, da er det mandag oppe på campingen i helga, så da har den her fått stivna skikkelig nå rundt kantene. Til og med der det var veldig tjukt, der det er helt hardt nå. Så det er en 10 cm sprekk her som jeg skal fylle i. Det er en centimeter tjukk. Så da får vi ta oss og måle litt innan da, skal vi se. Så vi får dette her sånn noenlunde nøye. Det var 3 cm fra kanten, så det er dit. Og 3 cm inn her. Så da blir det, hvis vi tar akkurat en meter. Og så må jeg prøve å måle på midten her, tenker jeg. Sånn, 3 cm inn der. Det er der. Det er 1,60. 1 ganger 1,60 blir det. Så blir det 1,5 kvadrat, eller 15-16 liter. Blir ikke det? 16 liter, jo. Ja. Så det blir litt grann å fylle i. Da er det bare å sette i gang, da. Ideelt så har jeg lyst til å blande da alt sammen. For da er det bare å helle alle de 4 opp i 20 liters bøtte og blande sammen. Og fylle til det er fullt. Og så bruker jeg da resten til noe annet. Som sidevindu. Men det har jeg ikke helt ferdig enda. Da må jeg ta av døra. Så jeg skal se, nå står bilen uten dashboard og ratt og alt mulig, så jeg får ikke kjørt den ut, men jeg kan dytte den ut og eventuelt dra den inn igjen med rullestolen. Ja, vi får se. Yes, da har jeg dyttet bilen fra garasjen. Motoren var på gang her. Jeg tok av speilen og har tettet rundt her, så jeg skal få det da, så det ikke rister i stykker. Så skal jeg ta døra. Siden jeg skal da blande all den epoxyen med en gang. Tatt av kontakten her. Den her tror jeg bare trykt inn i, litt usikker. Det er en skru der, så jeg tror bare jeg skrur den av sånn for sikkerhets skyld. Og så er det da 2 skruer her, og 2 skruer der nede. Så kan døra løftes av. Så nå skal jeg først sette ned vinduet, sånn at det er klart. Jeg trenger litt å bukke an til at jeg legger vinduet oppå, så jeg får det vatra opp. Jeg skal sette det opp inn til veggen her. Da må du stå der da. En ukes tid. Så ikke noe trenger bak her vel? Nei. Så jeg får den ned, uten at det skjer noe da, selvfølgelig. Så da lurer jeg på om jeg skal ta og sette den der. Jeg har fått en skikkelig knekk i ryggen, så jeg lurer på om jeg klarer å løfte den ned. Det gjør vel det. Ta med handsker kanskje. Der har jeg et håndkle som ligger oppå den. Så tror jeg bare skal skli vinduet ned. Så blir det å holde igjen dette her, så den bukken der må jo ikke velte. Der. Sånn. Jeg lurer på om man kan stå sånn, som det, med heller i. Da er det en liten vinkel, så det renner fint ned og fyller seg ut. Så jeg tror på det. Så er det bare å få en trakt eller noe på toppen her. Så jeg skal kutte av den styreformen, så jeg har litt mer plass der. Sånn. Da har vi litt god plass her til å få en trakt eller noe annet. Så da er det klart. Da skal jeg rigge opp her, sånn at jeg kan legge døra her, tenker jeg. Vi må sette det sånn at det ikke står så i veien. Skal vi se sånn at døra ikke detter ned for meg. Den der, kanskje. Sånn. Da har jeg 2 skruer. Da tar jeg den nederste først. Se da, så får vi denne på her da. Løfter den vel?
vanligvis ikke så tungt, men med vondt i ryggen, så er det så. Jeg bare kikker litt på hvordan den ligger i forhold til vater. Der skal jeg ha den. Bare få vater opp her. Sånn at det blir riktig. Sånn, det er en perfekt vater denne veien. Da kan vi sjekke denne veien. Da har jeg nok holdt på i halvannen time, tenker jeg. Bare på å justere og få alt det riktig. Vinduet er bøyd den veien, og det er litt bøyd den veien. Nå har jeg fått da, sånn som jeg tror at jeg skal ha det. Jeg har vatra opp sidelengs sånn, så den er ganske grei. Men andre veien her, den veien så er det verre å få vatra opp på en måte, så det blir uansett ikke helt likt. Men jeg vet at jeg vil ha ruta tjukkere her, enn den trenger å være bakerst der. Jeg har lyst til å fylle opp til kanten her, det svarte. Og så har jeg lyst til å da fylle opp, så det, den fyller seg opp til det hvite her. Ja, det tror jeg blir perfekt. Så det vil nesten cirka renne over på kanten her. Når det er da den, opp til den svarte kanten rundt her. Og det vil gå ganske mye her også. Det er cirka en halv kvadrat. Og jeg skal ha det da... Jeg skal ha det cirka... Her blir det 2 centimeter omtrent. Pluss at det blir litt mer på midten da, siden den er litt høyere på midten der. Og her ute så blir det fort nesten 3. Så vi snakker fort noen liter her også. Jeg har en ekstra 5 liter nede. Så jeg lurer på om jeg kommer til å bruke alt sammen nede for slutt. Så jeg går inn, henter den. Så skal jeg prøve å få blandet alt da nå. Helt ned i ruta der først. Bruker resten her. Pass på at alt er støvfritt. Glasset er ikke noe problem, for det er jo forseglet. Det er liksom jobben allerede gjort der med å gjøre det rent og sånn. Så bare pass på at jeg ikke får noe særlig i det når jeg blander. At bøtta er helt ren. Prøv å være renslig nå, sånn at det ikke blir noe ned i der. Prøv å få minst mulig luft inn i blandingen. Let's go. Jeg tar toppen på en brusflaske. Så sitter jeg da og så... Former den litt grann da. Er ikke den metallet her omtrent 1 centimeter da? Jo, omtrent det. Sånn. Da tror jeg har en grei trakt som går ned da. Vi sprekker den der, pluss at jeg får luft ut på sidene. Det er cirka 10 centimeter, det hører du. Da har jeg da et par centimeter på hver side, sånn at lufta slipper ut også. Så da tror jeg det blir litt lettere å helle nedi her. Så da setter jeg den der borte, sånn at den er klar. Putter den ikke nedi. Jeg skal blande først ferdig alt sammen. Gjort klart til 20 liter bøtte her, nå. Nå er jeg spent, for dette her er liksom, nå er det vinn eller forsvinn. Hvis du har litt mer hellekant. Pent blant ikke, men funksjonen er her. Jeg heller da, får en rett kant, sånn at det renner rett ned i... Klarer ikke å prate. Jeg er så nervøs. Men, ny bøtte. Vask om med sprit. Blande opp i nå, bare få det ned i. Du må bare kjøre på. Hvis ikke så... Så jeg aldri testet om det funker eller ikke. Men, som sagt, litt shaky nå, for at dette skal gå dritt. Da er det viktig at alt er rent. Alt som kommer oppi her nå, det vil synes. Jeg vil ikke ha noe uheld. Da er det greit å gjøre rent, utstyr ordentlig. Det regnet litt i går. Det var bra, for at da er det mindre pollen og sånn i lufta nå. Jeg står i garasjen og holder på dette. Egentlig så skulle jeg ha bært dette inn. Så jeg har hatt kontroll på temperatur og alt sammen inne. Men det har jeg ikke muligheten til. Så da får jeg det nå. Når det er best forhold, føler jeg. Da tar jeg av maskeringsteipen. Setter ned trakta. Det ble veldig bra.
Sånn, festet av trakta. Liten åpning på hver side som lufta kan slippe ut. Jeg heller nedi her. Da er det klart. Skal vi ta oss og blande. Jeg skal ta på med handsker. Blande i cirka 3 minutter. Det er brusanvisningen. Egentlig så burde man da helle over i en annen bøtte. For å forsikre seg om at det ikke ligger noe da i kanten og sånt. Jeg har ikke kjøpt 2 bøtter. Det leste jeg etterpå. Det er en ting jeg tenkte på. Det blir litt press nederst der. Så jeg har på noen klyper for sikkerhetsskyld. Sånn, da er jeg nesten klar. Vasker over en gang til. Den er rein nå, Rune. Ja. Sånn, ikke svett du. Da er vi klare. Ja, hei igjen du! Greit, du filmer den da? Ja, det er bra. Det var han, Niklas, som reparerer forsterker. Han har fiksa den forsterkeren min. Så det var kjempebra. Da er jeg klar til å helle litt her. Så jeg prøver. Ikke ha noe støv på fingeren, og så videre. Her nå her da, det ser liksom ut som det er litt sånn støv, men det er bare støpebøtta, rett og slett, som er møkkete. Eller gjenvinn i plast. Så da er det da romtemperatur, samme temperatur som der. Det er viktig at, at temperaturen er som den skal være. Det er veldig viktig. Jeg tror jeg bare skruer opp oppstående her. Sånn, da er det en liten sånn den til å dra ut på toppen her, ser jeg. Da er det 5 liter resin oppi her. Skal jeg prøve å helle det oppi, uten å få tilført noe luft. Bare det å helle det oppi her, det tok mye lenger enn tiden jeg trodde. Dette her er da base. Så den blå der er herder. Sånn, det var 3. Det er 15 liter med base oppi her nå. Sånn, da er dette her herder. Den er litt mer flytende. Sånn, da har vi en 5000 kroners bøtte der. Så da skal vi blande litt. Siden jeg skal blande så mye, så lurer jeg på om jeg skal gå for den andre vispen. Denne her var litt... blandet ikke nok, føler jeg. Hvis jeg da tar ut denne her, og så setter vi på den andre. Det gjør det. Sånn, det begynner å se veldig bra ut, synes jeg. Den blir klar og fin, men jeg skal ta litt i sidene. Sånn, du står der da, tror jeg. Så det går fint. Vi har hyrt nye rørpinner her. Så jeg prøver å skrape bare litt til den kanten, samtidig som jeg ser på her. Da ser jeg meg fornøyd.
Greit. Da er jeg klar til å helle. Nå er jeg spent. Det gikk ikke. Litt skitt i ballet. Det går bra. Nå skal jeg ta oss og gjøre det en gang til. Den ble jo vanskelig å treffe da, selvfølgelig, siden bøtta er så utrolig full. Skal vi se hvordan skal jeg få på det her da? Jeg heller da. Litt her. Jeg vasker bare kjapt over med en fille. Sånn, bare heller jeg ca. 4 liter oppi her. Sånn, da tør jeg ikke å ta mer. Da må jeg ha resten til vinduet. Sånn, da kjører vi på her en gang til. Satser på at jeg får helt bedre nå. Sånn, rolig og forsiktig. Jeg tenkte ikke på at dette var tomt, og så holde. Så det er det. Ok, da var den tom, og jeg har ikke fylt opp vinduet, så det var... Nå må jeg ha hva herfra. Eller må jeg hente mer. At jeg begynte med det her. Nå, dette her var... Ikke som planlagt. Jeg må ha resten av det der, for å ha det oppi her. Hva gjør du da, Rune? Nei da, nå har du gjort det. Den ble jeg gårlig, og den er meldt da. Ruta, den sprakk faktisk.
Plutselig så hørte jeg det knaka. Så den har fått seg en fin sprekk den veien på ytre glasset her. Det ser ikke ut som det, synker nå, så jeg tror det er tett. Men det var noe ordentlig dritt. Jeg tror det har gått bra. Det er dobbeltlaminert, jeg lurer på om det er sprekt bare på yttersiden her. Og det er ikke i selve glasset. Ble en del luftbobler, men jeg må ha i litt grann til der. Så jeg har en 5 kilos, så jeg bare blander den. Det er helt opp i vinduet der, jeg måtte helle ut igjen for å få opp i der. Så derfor ble det en del bobler, og dette ble bare ball. Dette gjør jeg ikke igjen. Men jeg håper at dette her bare er sånn nå, og bare blir bra. Skal jeg vente litt til da, så se om det... Jeg tror rett og slett det har blitt litt for mye press på midten her. Jeg lurer på om jeg skulle bare ha satt den her inntil, men jeg er litt usikker også. Om det blir enda mer stress i plata. Nei, jeg lurer på meg, jeg bare lar den være. Det blir ikke noe mer, selv om jeg heller på litt til nå, så blir det ikke noe mer, særlig mer allikevel. Vi bare gjør det, vi kjører på. Sånn er det litt når man tester ting for første gang. Jeg håper likevel at det blir en suksess. Så vi får se. Da er det den 3 literen her sin tur. Eller 5 liter er det dette. Så vi bare vil gønne på, og så ser vi hvordan det går. Vi heller resten opp i vinduet der, og så prøver vi å få det sånn noenlunde rett. Og så sier vi det er that's it for today. Jeg tenkte det, skjønner du, at jeg skulle hatt bygd opp med 2-4 på hver side, sånn at det liksom holdt trøkk i plata, men jeg tenkte at det går bra. Men, er det noe som kan gå gærent, så gjør det som regel det. Er ikke det Murphys lov, da? Samme konsistensen her. 1500 kroner til dette. Jeg tror nesten jeg bruker den 5 liter til det. Jeg må ha regnet litt feil på tykkelsen, rett og slett. Etter hvert 12 mm, så utgjør det plutselig en del. Men jeg burde jo kunne se det nå, om det begynner å bli flott, skal jeg si. Jeg fortsetter å sprekke. Dette blir nok en fiasko. Håper ikke alt renner ut i garasjen, altså. Jeg er lei meg. Er det gøy å sette dere? Ja, det var det. Yes, da gir jeg meg. Da får den bare stå, bli som den blir. Den hadde jeg jo ikke nok til da. Det gikk jo nesten 25 liter med resin til den der. Så det er masse luftbobler, men jeg får håpe det blir sånn noenlunde greit. Får ikke gjort noe med det nå. Første gang jeg prøver, blir nok sist også.